Det var i den tiden. Det er i den tid. Det var i den tid da jeg gikk omkring og sultet. Jeg sultet i Kristiania. Denne forunderlige by som ingen forlater før han har fått merker av. Du ligger våken på ditt kvistværelse og hører en klokke nedenunder slå 6 slag. Ja. Det er allerede ganske lyst, og folk begynner å ferdes opp og ned i trappene. Det har vært litt knapt for den siste tid. Ja. Den ene efter den andre av dine eiendeler er brakt til pantelånet. Jeg har blitt nervøs og utålsom. Dette tomme værelset. Hvis gulv gynger opp og ned for hvert skritt du tar bortover det. Ja, det ser ut som en gissen uhyggelig likkiste. Ja, det er ikke ordentlig lås for døren og ingen ovn i rommet engang. Du pleier å ligge på dine strømper om natten. Det er for å få dem litt tørre til om morgenen. Ja, når du blåser hardt nedenunder og dørene står åpne, lyder det alle slags underlig vin opp gjennom gulv og inn gjennom veggene. Gud vet om det aldri skal nytte meg å søke efter en stilling mer. Disse mange avslag. Ja, halve løfter. Rene nei. Nære det og skuffe det håp. Nye forsøk som hver gang løper ut i intet. Har gjort det av med ditt mot. Jeg har til og med søkt en plass som regningsbud. Men du kom for sent. Det er alltid et eller annet til hinder. Ja. Og det verste av alt, det er at dine klær er begynt å bli så dårlige at du ikke lenger kan fremstille en plass som et skikkelig menneske. Hvor det har gått jevnt og regelmessig nedover med meg hele tiden. Jeg er så besynderlig blottet for alt mulig at jeg har ikke engang en kamp tilbake eller en bok å lese i når det blir meg for trist. Og hele sommeren utover så er jeg søkt ut på kirkegårdene eller oppe i Slottsparken, hvor jeg har sittet og forfattet artikler for bladene, spalte efter spalte efter spalte efter spalte. Jeg tolker den nølende applausen som trang til å få se mer. Kjære alle, hjertelig velkommen, alle som sitter her og som sitter i tilstøtende rom og som også sitter og følger dette i strømmet utgave et eller annet sted over det ganske land. Jeg holder på å si utland, det tror jeg ikke. Men i hvert fall, det er jo helt fenomenalt at så mange har funnet veien hit. Mitt navn er Tom Remlov, jeg er sjef på Riksteatret. Og at vi får oppleve at det som vi både lever av og for, nemlig å skape opplevelser for andre, at det pådrar seg sånn oppmerksomhet som dette, det er helt fenomenalt. Men da vi fire som skal samsnakke litt her oppe, da vi samlet oss litt på forhånd, så vi jo på hverandre og måtte erkjenne at årsaken, den endelige og grunnleggende årsak til dette fremmøtet, heter Knut Hamsun. Det er tross alt slik det er. Vi har vært så heldige å få 3 stykker med oss. Ler dere av det en gang til? Dere har jo allerede ledd av det. Ja. Kan dere komme opp, alle 3? Linn, hvis du sitter sånn litt kledelig midt mellom de 2 herrene, så... Ja. Der, ja. Så setter du deg der. Hei, jeg sitter her. Ja. Og Peder, setter du deg borte? Derfra, det er altså da Peder Kjøs, psykolog, forfatter, formidler, litterært, både skodd og interessert, og et engasjert samfunnsmenneske. Linn Ullmann, en kollega av... Knut Hamsun, men også et engasjert samfunnsmenneske i mange sammenhenger. Men her har det jo vært fristende å invitere deg som dikteren som du er. Og så er det Finn, som Finn Skårderud, som altså da er psykiater og formidler og litterært interessert og samfunnsengasjert, men som også er nå for tiden i merkevare strid med Hamsuns familie om ordet eller navnet sult. Fordi han har altså da startet stiftelsen Sult og har sitt daglige arbeid i Villa Sult. Det er en forklaring på hvorfor du også da er lokket med på dette. Dere, jeg leste et intervju med, altså ja, understreker ytterligere da, at det er Riksteatrets forestilling av dramatisering av Sult som er utgangspunktet for at vi er her, og som var det dere så. Og det er også Preben Hodneland som da spiller den ikke navngitte hovedpersonen.
Og vi skal få se noen flere klipp innen dette samværet er omme. Men først så skal vi snakke om verket, og med dere tre respektive som inngang til verket. Hva det er som opptar dere med det, og som gjør at dere sier ja til å være med og snakke om det. Hvilken verdi det har. Jeg leste et intervju med Dag Solstad, hvor en eller annen forfatter, eller som da intervjuet ham, hadde gått hans bokhylle etter i sømmene. Hvis man går bokhyller etter i sømmene, det jeg ikke helt sikker på. Men i hvert fall oppdaget at der sto det også noen Hamsun-bøker. Og så fortalte da Dag Solstad at han hadde rensket litt ut, og så hadde han jo lest noen om igjen, og altså mysterier, det ga han ikke mye for. Men sult, den hadde stått seg, som han sa. Og det var jo fortrøstningsfullt, for beslutningen om å gjøre en dramatisering av dette hadde vi truffet for lenge siden. Men vi fikk i hvert fall da håndspåleggelse. Er du enig i det, at sult har stått seg, Linn? Ja, absolutt. Sult har stått seg, og jeg tror at den står seg over et lesende liv også. Jeg husker første gangen at jeg leste Sult. Jeg var kanskje like gammel som hovedpersonen, begynnelsen av 20-årene. Mm-hmm. Og følte meg... Jeg hadde bodd lenge i USA, og hadde kommet hjem til Norge, og det var veldig mørkt ute. Jeg husker at hver dag så satt jeg og så på liksom hvordan det ble mørkt akkurat like før klokken fire, og bare mørket som bare kom. Og så hadde jeg en slags idé om at jeg må lese all norsk litteratur, og så begynte jeg med Sult. Og så leste jeg Sult, og han hadde det verre enn meg, men det var en sånn gjenkjennelse i det. Altså, det var en sånn utrolig sånn... Går det an å skrive om... Jeg leste det da, og jeg leste noe nettopp igjen, og jeg leste det før også. Hver gang jeg leser den, så opplever jeg også at det handler mye om angst. Mm. Og går det an å skrive så fritt og så rikt, og så om noe som er så skremmende og lukkende? Og morsomt, ikke sant? Altså det er som om man har sittet og skrevet dette og bare vært fullstendig fri. Og er det noe, og det står seg alltid, altså da, om det er skrevet for 2000 år siden eller 100 år siden, eller, ikke sant? Når man sanser den friheten i et verk, så står det seg, både over livet og over tiden. Det er ditt første møte med Sult. Hvordan artet det seg? Hvor gammel var du da? Ja, det var nok omtrent samme alder, da, rundt 20, tenker jeg. Og kom flyttende til byen, da. Til byen som på det tidspunktet het Oslo. Mm-hmm. Altså, du tenkte om å ta rede på hvordan det var i Oslo, ja. Altså. Hva slags by er dette? Ja, hva slags merker kommer jeg til å få? Mm-hmm. Og bodde på hybel og hadde også den følelsen at jeg måtte lese all litteratur, da. Ikke fordi at jeg hadde vært i utlandet, men fordi jeg på en måte følte at jeg kom fra en sånn på en måte veldig vanlig bakgrunn, ikke noe sånn kulturelt mye kapital å dra på, egentlig. Så noe av den forsøket mitt på å erverve meg kulturell kapital, da, var å lese blant annet Sult. Og det var på en måte litt flaks. Det er en bok som alltid har vært der, som man har hørt om og sånn. Men det var en veldig god bok å lese egentlig tidlig i en sånn periode med å være student og prøve å skaffe seg dette her kulturgreiene. Fordi som du sier, at den er så fri og den er så kaotisk på en måte. Den handler jo mye... Det er jo en kar som går rundt, og hva holder han egentlig på med? Han snubler rundt i en by, og han har et ego som noen ganger er alt for stort, og noen ganger veldig lite. Og han har en verden som noen ganger drysser noen smuler til han, men som stort sett går han imot. Og det er liksom, han er jo liksom et sånt menneske som ikke kjenner seg selv, og ikke vet hvor han er og hva han driver med. Han roter rundt, liksom, og prøver å finne ut av denne byen, og prøver å finne ut av seg selv. Og det kjente jeg meg veldig igjen i, egentlig. Og jeg kjente også igjen de der tankesprangene, den måten å tenke på, det å ha så mye motsetninger i seg, det å på
den ene siden, så, nå har du en plan, men så, å hei, vent, og så er det noe annet, og så blir du distrahert hele tiden, og så tror du liksom at du er på sporet, og så viser det seg egentlig at så får du deg enda en nesestyver da, av verden på et vis. Så jeg synes den der livsfølelsen, og det at det gikk an å tenke sånn, da, og at det kunne være at det er noe litteraturen kan bære, det at du trenger ikke å være en sånn Ibsen-figur da, som alle Ibsen-figurene er jo stort sett drevet av en ting hver på en måte, en kraft hver, men her så er det en person som er drevet av 1000 forskjellige krefter som alle går i hver sin retning. Og så det jeg tenker liksom at dette her er en person som ikke går opp. Det er en person, du kan ikke si at liksom, hva er det denne hovedpersonen handler om? Jo, han handler om ditt eller datt, for han handler om så mye, og han løper i alle retninger på en gang, og blir på en måte egentlig bare mer og mer forvirret og fortvilet, og finner ikke ut av det heller. Det er jo også en roman som ikke slutter med, den bare slutter på et vis, eller ja, vi kan godt snakke mer om slutten, for den er litt viktig, men før det da, så er det bare surr egentlig. Det er ikke noen narrativ her liksom, så det er veldig, veldig annerledes enn de mer sånn, ja, de bøkene jeg har lest før da. Altså som teatermenneske så må jeg ta affære med deg når du omtaler Ibsen på den måten som du gjør. Jeg vet ikke hvor mange av dere som dro kjensel på måten han sa det på. Altså, dette var, om jeg får lov å si det, tabloid ekko av Hamsuns kritikk av Ibsen. Ja, jeg vet. Nå skal vi ikke dvele ved det, men det var fristende å bruke litt tid på det. Finn, da du kom fra Østerdalen og inn i Kristiania-sfæren, søkte du samme guidebok, eller var det andre motiver? Nei, da hadde jeg lest den. Ja. Det var derfor du kom? Ja. Januar 73 står det her. Ok. Ja. Det var vel første gym, 16 år. Dette er blitt en sånn besettelse i mitt liv. Kanskje fordi det også var en litterær fødsel ved siden av Jonas Jens Bjørnemo. Før det så hadde jeg bak meg 72 Morgan Cain-bøker. Og det er en besettelse, betyr at jeg leser den om igjen og om igjen, og lydbok med Olafur Havrevold, for eksempel, som er en fantastisk innspilling, senest i bilen i ettermiddag. Hvor mange er som har hørt den? Folk leser, ikke sant? Ja. Nei, og hver gang jeg leser den, så tenker jeg liksom, den blir jo mer og mer radikal på en måte. Altså, det er jo en samtidsbok som er en framtidsbok. Mm-hmm. Og på en måte veldig egnet for en tenåring, fordi at dette er en hovedperson, han har ikke noe navn. Ikke nok så lyder han på seg forskjellige navn, men det er ikke navnet hans. Og han har vel heller ikke noe identitet. Han har bare et prosjekt. Og han vet, vi får vite veldig lite om han, men jeg tror han vet veldig lite om seg selv, og det gjør jo stort sett tenåringer også. Mm-hmm. De har ikke så mye peiling. Mm. Og dermed så går det hulter til bulter, og som dere sier da, det er jo veldig mye sånn, det er jo innfall. Mm. Det er jo ikke sjelelige dybder, men det er innfall og utfall og utageringer. Mm. Ja, og den blir mer og mer plagsomt aktuell på mange måter. Ja, jeg tror det er Paul Auster som skriver i et forord eller etterord til en engelsk utgave, at han forlot Kristiania på en russisk bark, og hvor dro han? Jo, han dro inn i 20. århundre, sa han. Det er fristende. Linn, er du enig i denne beskrivelsen? Altså, han snakker jo hovedfiguren ganske kraftig ned, psykiateren nå. Altså, jeg er enig med begge to. Mm. Så, men, for det første, jeg tenker at det gjelder jo ikke bare tenåringer. Dette med å ikke vite hvordan man skal klare seg eller leve livet. Det gjelder jo alle, eller mange, tenker jeg. Og så det der med at han ikke kjenner seg selv, eller kjenner seg selv, det er jo, han er jo hyperoppmerksom. Og det er interessant, og ikke sant, han er oppmerksom på alt, altså alt i den boken prikker. Det prikker og stikker, og det er små insekter, og det er knapper, og det er nerver, og det er feber, og alt er smått og kløete, og han mister håret. Og det er en veldig ubehagelig bok å lese, egentlig, hvis man, ikke sant, fordi at man blir nervøs av å lese den. Og det er jo helt klart denne oppmerksomheten som er vendt mot seg selv.
Altså hvor du hører på hvert lille signal, eller du hører på de og de lydene, eller de og de vondtene i kroppen, eller det og det, hvordan jeg ser ut, eller hvor, altså, og de stemmene, og de ansiktene, altså, uansett, altså denne enorme oppmerksomheten, er kanskje ikke det samme som å kjenne seg selv. Kanskje det er en motsetning mot det, for den oppmerksomheten er jo, jeg vet ikke om psykologen og psykiateren er enige eller uenige med meg, men altså, den kan jo være ganske destruktiv for et menneske. Fordi at den har ikke noe med kontakt å gjøre, med en slags sånn jording å gjøre, eller hva jeg skal kalle det, ikke sant? For den er veldig angst og skapende. Så det å kjenne seg selv så veldig, eller være så oppmerksom på seg selv, er kanskje ikke det samme som å kjenne seg selv, er kanskje det jeg bare prøver å spørre om. Jeg er veldig enig i det. Fordi den type, det er en voldsom angst, som du sier, og det er en type smerte, og har du smerte på den måten, så blir du jo selvsentrert, men det er ikke å kjenne seg selv. Det er å være i krig med seg selv, å være i konflikt med seg selv, å være overdrivent følsom. Og han er jo hypersensitiv 100 år før det blir et ord. Og det var jo med denne romanen at nerver kom til Kristiania. Og nå har vi nervenes århundre. Det satt en fyr bort i St. Petersburg og skrev noe lignende som heter Dostojevskij. De innfører nerver, og som er noe helt radikalt, for før så hadde du hatt dannelsesromaner, hvordan en karakter utviklet seg. Han her utvikler seg ikke. Han står og spinner og er febril. Jeg er veldig enig, for det, hva slags figur er han? Og litterært sett så er han jo litt i slekt med det som var litt tidligere, som var liksom flanøren, ikke sant? Som går rundt i byen og tar inn inntrykk. Og veldig mye av de inntrykkene og det å bli inspirert og sånn som flanører gjør når de flanerer, da, det handler jo om andre, og det handler om sosial posisjon, og det er liksom det der, ja, det er som du sier, kontakt, da. Og han her, han flanerer på en måte ikke. Han går hvileløst rundt i gatene uten å flanere. Han er fordi han har på en måte ikke den, han har ikke det overskuddet, da, økonomisk og sosialt, og i form av noen posisjon til å kunne gå rundt og ta inn impulser på riktig måte, da. På den måten som liksom disse her mer Goethe-type karakterene gjør. Mm. Så derfor så blir det en mer sånn, det er liksom vanskelig, det er liksom på en måte feil å si egosentrisk, men i hvert fall. Hvorfor blir det feil? Fordi at han er jo på et, ja, da må jeg liksom gå til, hva er sulten hans? Hva er det han sulter etter, på et vis, ikke sant? Mm. Og han sulter jo, og det er jo en stor forskjell på han og flanøren, det er jo at han sulter etter mat, ikke sant? Disse her flanørene går jo bare inn på et eller annet konditori, liksom. Kjøper seg kake og ser på damene, liksom. Mens han her, han går rundt og ber slakteren om å få et kjøttbein til hunden. Mm. Han har jo ikke noen hund, den har han vel spist for lenge siden. Sånn at han sulter jo etter helt konkret livsopphold. Han har jo ikke noen livsopphold, han holder på å sulte ihjel, liksom. Men en av tingene han også mangler er nettopp andre folk, kontakt. Han er jo ensom, han er utrolig ensom. Mm-hmm. Og han går rundt i byen og får det liksom ikke til, da, å få kontakt med noen andre folk, så han blir gående. Og akkurat det er litt spennende. Hvorfor gjør han det? Hva er på en måte feilen han gjør, eller hva er det han, hvorfor er han så isolert, liksom? Og det er vel mye det han leter liksom inni seg selv, etter seg selv, i stedet for å lete etter seg selv hos andre, da. Mm. Jeg tenker, ja, han hadde passet i den der lille TV-tingen jeg holdt på med. Jeg mot meg, ja. Poenget med gruppeterapi er jo på en måte å komme ut av kampen mot seg selv ved å koble seg på andre folk, ikke sant? Det å interessere seg, en ting er å interessere seg for noe annet enn seg selv, men det andre er at også å oppleve at andre interesserer seg for deg, da. Mm-hmm. Den kontakten der er jo veldig, veldig livgivende. Mm. Det er jo sånn du blir deg selv på et vis. Det er jo ved å speile deg i andre folk, og ved også å speile andre folk selv. Mm. Og han gjør jo ikke det. Han sier jo ikke engang hva han heter, han bruker falske navn, og folk rundt, han er jo ikke noe særlig interessert i hva andre folk heter heller. Han finner jo på navn til folk han møter.
Og han finner jo på folk som ikke finnes, som han begynner å krangle med andre folk om. Så, og andre folk prøver å koble seg på, prøver å være enige med han. Ja, ja, Hapolati, ja, jeg har hørt om han, liksom. Så må han bare finne på der og da. Så, ja, så det er liksom ikke noe. Altså, sånn som Peder beskriver ham, så er han er jo åpenbart behandlingstrengende, er han ikke? Altså, jo da. Men altså, min store angst hadde jo vært hvis han kom inn på distriktspsykiatrisk senter i dag, så hadde han blitt overdiagnostisert og overbehandlet. Altså, jeg tenker at mer enn det diagnostiske, så synes jeg det er interessant med det samtidsdiagnostiske. Mm-hmm. Altså, hva sier en sånn karakter om det moderne på en måte, da? Og jeg er enig med Peder at liksom, vær litt forsiktig med ord som selvopptatt og egocentrisk, for liksom, det høres ut som en dårlig kvalitet du har. Ja. Klart at har du så vondt som han har, så blir du opptatt av deg selv. Det er vanskelig på en måte å bli veldig empatisk med verden. Så jeg synes det samtidsdiagnostiske er på en måte interessant. Og litt historisk da. Cirka samtidig sitter en mann i Wien som heter Sigmund Freud og lager liksom en sjel med masse lag. Han kameraten her, han har ingen lag. Altså, det er ikke noen sjelig dybder, det er ikke liksom lag på lag på lag på lag. Altså, det er mer angsten. Altså, han blir drevet. Linn får en tenk som mine, bare så du vet det. Jo, jo. Mm. Han har sikkert mange lag han også. Men altså, det er det desperate i det. Og mye av den desperasjonen er jo hans ambivalens. Ikke sant? Altså, han har voldsom stolthet, og så har han en stolthet som er helt suicidal. Altså, han, når han endelig får penger, så gir han bort penger. Alt han gjør er i konflikt, og han vet liksom ikke hva han gjør i neste omgang. Altså, han er full av innfall hele tiden. Og det er det der... Han jakter ikke på erfaring på en måte. Han jakter ikke på seg selv, han jakter på intensitet. Altså, det er intense øyeblikk han jakter etter. Og så varer øyeblikk en liten stund, så er det et motsatt øyeblikk etterpå. Så er det for Gud, og så er det mot Gud. Så det er den der febrile angsten som jeg synes er veldig interessant å få fatt i. Et menneske som er dårlig koblet på verden og koblet på andre, som Peder sier. Ja. Nå griper du til din bok. Nei, jeg bare litt lurer på det med sjelelig dybde. Altså, nå vet ikke jeg helt hva sjelelig, hva du legger i sjelelig dybde, eller hva vi skal legge i det. Jeg tror jeg laget så mange lag, så det virket veldig dypt. Men Freud snakket jo ikke nødvendigvis om sjelen, han snakket jo om sinnet da. Ikke begynner en sjelelege. Ja, en sjelelege. Men, ja. Men jeg tenker jo at han har sjelelig dybde. Altså, det er det, altså at nettopp i ambivalensen, i motsetningene, altså det er så rart at det som lukker også åpner. Altså kaos er granne med Gud, som den gamle svenske poeten Stagnelius sa. Men det er også, han søker, jeg tror ikke han søker intensitet. Jeg tror han er et veldig urolig menneske som søker ro. Altså for meg så var det aldri den første setningen som alle, ikke sant, den som er så kjent. Den grep aldri meg, for jeg tenkte sånn, Kristiania er det som aldri har gjort et merke på. Er det liksom, er Oslo, er det så kult i Oslo liksom? Men han sier noe like etter. På første side. Straks jeg slo øynene opp, begynte jeg av gammel vane å tenke efter om jeg hadde noe å glede meg til i dag. Og det tenker jeg er så... Sånn har i hvert fall jeg alltid tatt det, altså helt siden jeg var veldig liten, at jeg liksom lurer på, er det noe som er bra i dag, så kanskje denne dagen går bra. Mm. Altså at han vil jo på en eller annen måte, også i den der stoltheten, altså finne en eller annen ro, eller ikke akseptere at det har gått helt nedenom og hjem. Mm. Han vil liksom, han tror jo på at han kommer til å skrive ferdig sine artikler, ikke sant? Han tror på at han kommer til å få penger så han kan betale tilbake penger. Jeg tror ikke dette er en falsk stolthet eller en liksom bare en sånn jakt. Så han husker jo sine skyld, han husker jo de han skylder penger, han husker de han treffer. Og lengselen etter Ylajali er jo virkelig en lengsel etter, altså selvfølgelig etter kvinnen og at hun er en sånn drøm, men det er også i den der hjerteskjærende scenen hvor han er i leiligheten hennes, og han vil se brystet hennes, så man kan liksom sette alle mulige sånne, sikkert at
hun blir kjønnet på feil måte. Eller, altså, men det er en eller annen, men hun vil snakke. Hun vil snakke om det. Ikke sant? Så hun vil at han skal fortelle hva er det som er. Men han vil bare ha litt ro. Og det er, ikke sant? Og for meg, så gjennom hele så er det også, altså det er egentlig at han søker ro og ikke intensitet. Jeg tror ikke vi er uenige i det der. Du har skrevet en bok som heter Det urolige, tror jeg. Jeg har skrevet en bok som heter Uro. Jeg tror vi driver... Vi driver litt dette landskapet. Og jeg er helt enig i det problemet her, at det er det han strever med. Fordi han som... Peder vil si, altså han, hva du sier Peder, han går ikke opp i seg selv, eller han går ikke opp. Ja, han går ikke opp. Nei. Nei, det er ikke det. Det er veldig interessant, ja, for det går virkelig an å se på han som en som leter etter intensitet, han oppsøker liksom øyeblikket, men samtidig at han søker en form for liksom frigjøring i en slags ro, og det er veldig, jeg synes det var kult det du sa, at med Ylva Jalli der, som jo på et vis tilbyr han ro, da. Hun tilbyr han brystet sitt på et vis, ikke sant? Og hun ber han om å fortelle alt, og så forteller han alt. Og det er jo ene. Vi får ikke høre så mye om det, men da forteller han at den gangen de møttes første gangen, så har hun trodd at han var full. Og det var han ikke. Han var ikke full, han var liksom på jordet. Og vanvittig, sier vel han. Og han forteller henne alt. Og det er jo litt sånn... det å liksom falle til ro ved brystet og fortelle alt, det er ganske sånn... Det er, sånn, er det ikke sånn vi holder på med, Finn? Når folk, det der å liksom... Fortell meg alt nå. Jo, det gjør det. Det, på, det gir på en måte en form... Bare det å fortelle til noen som, som bare er der og ikke egentlig... Men han vil jo egentlig ikke fortelle. Nei, men så gjør han det. Jo egentlig, ja, han gjør det. Men, det men han ser på henne, jeg vet ikke om det står det, men jeg ser for meg, eller jeg tror det står noe med at han ser på henne med en slags bønn. Altså han vil bare at det skal være stille. Han vil bare ha dette møtet, denne kontakten, et eller annet, men så vil hun at han skal fortelle, og da gjør han det. Men da, og da er det en fortvilelse i det. For han gjør jo ikke annet gjennom hele boka, forteller og forteller, og finner på og finner på. Altså, det er historier hele tiden, ikke sant? Og det er jo fantastisk litteratur, men det er forferdelig å være inne i den hjernen som holder på sånn. Men der oppe, det ser, altså, så er det et eller annet med at han ønsker stillhet, men hun insisterer på fortelling videre. Ja, og, da, og den forskjellen da er at det han forteller da er sant, mens veldig mye av det han ikke har, ellers har fortalt er jo ikke sant. Han bare spinner og holder på og driver med sitt, liksom. Så, det er, ja, jeg vet ikke hvor langt man skal gå i det, men det er veldig fristende. Fordi jeg har jo lest den boka opp igjennom noen ganger, og da jeg leste den da jeg var 20, så tenkte jeg, oi, så sprø går det an å være, og det er masse morsomme innfall, og det er ganske gøy da, og han er gal på en sånn måte som det er gjenkjennelig når du er 20. Og så har jeg lest den opp igjen, og den boka vokser jo mer man leser, og nå sist jeg leste den, som var nå før dette her, så ble jeg veldig opptatt av det han holder på med Gud da, for det er helt glemt, ikke sant? Jeg husker ikke det hele tatt, at han er så... på kant med Gud, som han er, flere ganger. Og så ble jeg liksom opptatt av dette her sånn, som en slags, på et vis en slags skapelsesberetning, eller sånn, det er mange, mange ting i boka som er lett å knytte til fortellingen om Edens hage og Gud og paradis og alt det der. Og det slo meg nå, jeg har ikke tenkt på det, men akkurat nå da, men at han møter jo kvinnen da, som tilbyr han og se seg selv, fortelle sannheten om seg selv. Hun tilbyr ham på en måte kunnskapen. Det er litt kult. Jeg har ikke tenkt på det før. Ja, det er kult, men så har han jo håravfall på skuldra. Ja, men, ikke sant? Ja, men jeg tenker på, for jeg bare lurer på hvordan hadde Adam det i paradis. At dette her er jo på en måte kanskje litt sånn, for paradiset er jo forvirrende og kjedelig og kaotisk. Og hva er det man driver med i paradiset? Jo, du får framvist en masse dyr, og så gir du dem navn, og så går dagene da, og hva skal du holde på med, liksom? Og så en dag så kommer en og forteller deg hvem du er, og det er kvinnen da. Og etter det så er ting ikke det samme lenger, liksom.
Jeg har ikke vært der, jeg. Å, jo da. Nei, bare, det var ikke noe flåsete å si, men håravfall, altså poenget at det jo et erotisk møte, ja, men så har han håravfall på skuldrene fordi han underernært. Og da stiger den store skammen opp, fordi at liksom det å være sulten verre enn å være full, for eksempel. Og hva det første som skjer når man spiser kunnskapens eple? Det skammen, ikke sant? Ja. Mm. For du oppdager deg selv, og du ser at det holder ikke dette her, det ikke bra nok. Det ikke lenge det ro hos Ulayali, før den store skammen kommer og tar han. Ikke sant? Mm. Det jo betryggende for alle oss at dere åpenbart har lest denne boka en rekke ganger. Og, altså et innlysende spørsmål, men som dere på mange måter svarer på underveis nå, hvordan den leses fra gang til gang. Og hvordan den forandrer seg. Den er ikke akkurat som en diskokule, men den speiler veldig forskjellige ting, avhengig av hvilken livssituasjon man selv er i. Men Finn, du sa noe om at han har et prosjekt. Og hvordan vil du beskrive det prosjektet? Nei, uten å bli privat, Tom, så laget du og jeg en filmfestival for 5 år siden. Ja, som heter Sult. Med de filmer som er laget over den romanen, og jeg tror vi fant 4 rundt i verden. Og da oppstod en debatt hvor det var en litterat mann som var professor sa at dette er naturalisme, sånn går det når det ikke får mat, og det er fattig. Dom i Oslo. Og da tenkte jeg, nei, denne mannen har en tante på Hadeland. Han kunne dratt dit og fått mat. Altså, det står i boka at det er mat. Så dette er også et eksistensielt, veldig radikalt prosjekt, hvor han på en måte er i krig med seg selv, og han kaster seg ut i et prosjekt som handler om å skape og dikte, men også om å forkaste seg selv, og som da handler om å sulte. Og de to tingene går ikke opp. Altså, enten, men løper de sammen? Er de forbundne? De er forbundne på den måte at de spenner bein for hverandre hele tiden. Fordi at han har sitt talent, og han vil skrive, og han har en voldsom tro på sitt talent, men så er han sulten, så han får ikke skrevet. Så inspirasjon blir til irritasjon, han er irritert overalt etter hvert. Så prosjektet går ikke opp, så det eneste han kan gjøre er å gi opp. Og det betyr at han stikker av, han reiser til Leeds. Så på en måte kan man si at dette er en slags, han sultestreiker mot seg selv. Dette er psykodrama på tom mage. I den forstand at det er noe med han selv han ikke aksepterer, det livet han har fått, det aksepterer han ikke, og så prøver han et annet, og det får han ikke til. Så det er et ganske voldsomt spennende drama, men det er jo hjerteskjærende, og det er jo livsfarlig. Ja. Jeg spurte litt fordi vi har et klipp til som vi nå vil vise, skal vi vise et til slutt, som handler om prosjektet hans. Ja, jeg tror bare vi skal vise det, så kan vi kommentere det etterpå. Og Linn, du må se på det med særlig skarp blikk. Ja. Høsten har allerede begynt å legge allting i dvale. Og hver vekst har fått sitt særpreg. Et fint henåndende pust av den første kulle. Stråene, de stritter bleke opp mot solen, og det avfallende løv, det visler henover jorden med lyd som av vandrende silkeormer. Og rosene, de har fått betennelse i rødmen, et hektisk vidunderlig skjær over den blodrøde farve. Og jeg føler meg selv som et kryp. I undergang. Grepet av ødeleggelsen midt i denne dvaleferdige allverden. Ja. Jeg skal vedgå at dette her er en forkortet utgave av denne monologen. Men som diktning, hva synes du om det som diktning? En spørsmål. Ja. Tenk å kunne skrive rosene har fått betennelse. I rødmen. Og så kan man ta dagen, tenker jeg. Hvis man har, ja, ikke sant? Nei, det er igjen bare, for å utvide spørsmålet litt, altså boka er jo selvbiografisk på mange måter, så man, og man kan jo se på flere av Hamsuns
bøker at altså, han er altså den betennelsen da, eller hva man skal kalle det, nervøsiteten, betennelsen, febriliteten. Det blir så mye mer spennende og allment og gjenkjennelig hvis man ikke setter en diagnose på det, men gjør, kan skrive om det sånn som han gjør her. Men for å utvide spørsmålet er sånn, hvor mye er diktningen koblet til det? Til den... til at man kjenner de sinnsstemningene, altså hvis man ser på ikke bare Hamsun, men andre dikter også, altså hvor nært knyttet er dette, liksom dette betente, disse betente rosene og dette mørke og dette, og det å kunne skrive så fritt, altså det som lukker seg som en sånn så klamt og rundt hjerte og sinne og som da kan åpne opp i språket på den måten. Så hvor nært knyttet er kreativiteten med de mørkeste sidene? Så jeg tenkte jo mye på en som kom, altså Raskolnikov er jo en, altså Dostojevskij, men en som kom litt senere, som er Virginia Woolf, som gikk med sin kanskje fineste roman, eller det er mange, men Mrs. Dalloway er jo også. Det er en helt annen stemning i boka, men altså hun går rundt i London, og den handler akkurat som denne om svart, om det svarteste av det svarte, samtidig som den har den der hyperoppmerksomheten rundt på alt og på seg selv. Men hvor mye henger, og det er vel et spørsmål man stiller også med for eksempel Virginia Woolf, hvor mye henger kreativitet og... Og nød. Og den sinnet som lider. Det er jo sagt og tenkt og skrevet meget om det uten å lage kunstnermyter, men mange har jo sagt fra 1700-tallet utover den generøse melankolien at mye stor kunst er jo drevet av behovet for å sette navn på, for å gi språk til å gi mening til en meningsløshet du har erfart. Altså, hvis du har det ekstremt bra, hvorfor i all verden skal du skrive roman? Altså, det er jo ofte drevet av en nødvendighet, men klart det er også noen kilder her, altså, til at du har smakt på det, om det er Per Inge Bjørlos bildende kunst, eller om det er dette, eller om det er Virginia Woolf. Altså, det er overskridende når vi får det, for da har noen gjort det. Så kan vi i beste fall lene oss mot det og kjenne igjen og også ha nytte av det. Men det er jo grensesprengende viktig, altså de er jo viktigere enn oss, Peder. Ja, åpenbart, og det er jo liksom en fenomenologi her som er så utrolig rik, som er nettopp den veldige observasjonen, både innover og utover, da. Han observerer, det er vel også her han snakker om det, når han observerer alle disse her småkryper rundt omkring seg, og alt det stridende liv, som han kaller det. Så stridende liv hadde også vært en utrolig bra titel på den boka. Den handler jo på et vis om det, ikke sant? Og hele den der livs... Eller min kamp. Som er jo det er samme greia. Ja. Kanskje langt fra. Jeg tenker det å liksom observere sånn i detalj, og det å bringe det sammen på den måten som man gjør, det er veldig verdifullt for oss som leser, ikke sant? For jeg tenker en ting er at Kristiania setter merker, men det å lese en sånn bok setter også merker på Kristiania, ikke sant? Det setter jo, jeg tenker det å nettopp ha lest den boka der, da, og være 20 år gammel og ikke kjenne noen og gå rundt i byen, det gjør byen til noe helt annet enn det den var før du leste den, liksom. Så det var for meg i hvert fall. Jeg føler det er noe av det litteraturen gjør. Litteraturen liksom åpner øynene, da, og du observerer på en helt annen måte fordi du har kunnet se det gjennom noen andres blikk, og derfor så, ja, og dette er et blikk. Men jeg har lyst til, altså, noe av grunnen til at jeg spør meg dette, for denne gangen da jeg da leste denne boka, så var det som, altså du oppdaget Guds oppgjøret hans, det jeg oppdaget var dette ubegriplig vakre. Altså et menneske som kan skape noe så vakkert som dette, har et livsmotiv. Og skikkelsen er altså en som skaper noe
helt uendelig vakkert. Så hva forteller det oss egentlig om denne historien til sjuende og sist? For det er ubestridelig, og Hamsun som forfatteren har jo bestemt seg for å la dette stå. Han har jo ikke sabotert skikkelsen sin. Han har tvert imot satt skikkelsen i stand til å dikte som, ja, til å dikte som Hamsun. Mm. Ikke sant? Ja, det er jo ikke navnløse hovedpersonen som har skrevet dette, det er Knut Hamsun som har skrevet dette. Nei, det er ikke det. Nei, altså dette er en verden, dette er et univers. Jo, det, men altså, jeg tenker at for å kunne beskrive dette, så er det vel noe overskridende i det. Altså, du har fått en erfaring, og du evner å gi den en form. Du evner å uttrykke deg. For å si det på en annen måte, Finn, altså, dette, det du nå sier, det skjønner jeg også. Nå har vi en liten debatt her, bare så dere er klar over det. Ja. Det er, altså, her er teater en hjelp, fordi i det øyeblikk en replikk skal sies, så må den replikken ha et subjekt. Og dette subjektet i dette tilfellet har ikke noe annet navn enn Preben Hodmeland. Da. Men altså, det er en skikkelse som agerer og som formulerer. Og i dette tilfellet så er det dette han sier i boka. Jeg er helt enig, og jeg tror kanskje vår begeistring og vår besettelse, ikke bare etter skjønnheten, men betydningen av boka, er jo at sjelden har vi møtt en sånn radikal subjektivitet. Altså, dette kommer så fra et jeg. Dette er ikke jeg og deg og meg og de andre. Dette er jeg hele tiden. Og jeg tror derfor den også er så viktig, og har inspirert alt fra Beckett til Buster Keaton til mye annet. Og absurdisme i teatret, til at dette er noe av det største vi har i Norge, men også at den fortsetter. Altså, den fortsetter inn i 22. århundre, den boka her. Ja, og det tenker jeg er også noe av det som jeg synes var veldig verdifullt da jeg leste den tidlig, der, den der på et vis insisterende subjektiviteten. At dette er det jeg ser, sånn er det jeg ser. Og så er det på et vis, kanskje man kunne kalle det galskap, da, eller man kan bare kalle det hypersensitivitet, eller en avansert fenomenologi, eller et eller annet. Men det er i hvert fall et jeg her. Den er skrevet i første person, liksom. Det, mens, ja. Man tenker jo mye på når den er skrevet altså av fortelleren, da. For det er jo klart at det er fortelleren, som skriver denne historien frem, og det er bare ett sted, altså, ja, Hamsun har skrevet boka, men altså, det er fortelleren som tenker tilbake, og det er ett sted hvor det står, nå når jeg sitter og tenker tilbake på slik det var, eller noe sånt, altså, som faktisk indikerer på at det er fortelleren som har gjennom hele denne boka prøvd å skrive stykker for bladene, men stykker som om store filosofiske spørsmål og store, ikke sant? Han skal ta et oppgjør med Kant, og han skal skrive, og han ender med at han skal skrive en veldig sånn merkelig middelalder dramatikk, enakter, og når som helst så skal han dra til teatersjefen. Men altså, man får en følelse av at alle disse tingene han skriver der, når han går rundt i Kristiania, er ikke ting som egentlig er koblet til ham. Nettopp. Egentlig, men så på et eller annet tidspunkt, sånn har jeg lest det da, så er det faktisk fortelleren. Altså Hamsun skriver om fortelleren som skriver denne boka, altså skriver om da han gikk rundt i Kristiania, altså noen år tidligere, eller hvor mange år tidligere. Altså, så jeg tenker at Hamsun og fortelleren er en og samme, samtidig som de selvfølgelig ikke er det, fordi at og da kommer man inn i hele den debatten om autofiksjon som ikke startet liksom for noen år siden i Norge med noen forfattere som skrev om virkelige liv som også var romanliv, men som selvfølgelig startet lenge før, mange tusen år før kan man jo godt si, med diktere som Sappho for eksempel, det kan man jo gjette seg til. Men Strindberg var jo en stor, en som, altså, han skrev vel autofiksjon mer enn noen av oss, holdt jeg på å si. Og som Hamsun beundret. Og som Hamsun beundret. Autofiksjon, altså Hamsun, slik jeg har lest meg til det, for det første fragmentet, som var altså første bud på denne boka, det var, boka er skrevet i fire kapitler, eller fire avsnitt, og avsnitt to
ble utgitt først, og anonymt, uten navn. Og han forestilte seg også at dette skulle utgis anonymt. Og det er jo, det har vært spekulert i siden. Var det fordi han var seg bevisst at anonymitet er intet er så forlokkende som det, så det vil øke salget? Det er det noen som har tenkt, mens andre har også arbeidet seg frem til at det var rett og slett nettopp fordi det var så nært på, og altså så skambefengt blant annet, det han berette om, at han ville ikke ha assosiasjonen til seg selv. Hvor tror du han var, Finn? Var det privatpersonen Hamsuns skam, eller var det myteskaperen Knut Hamsuns instinkt for formidling og kommers? Det er vel ikke noe klart svar, som det heter, men altså, jeg tror jo sånn som Linn, ikke sant, klart at dette er jo en mann som har sultet i Kristiania og København og Chicago, og det er en mann som har prøvd å etterligne Bjørnsons monofortellinger og ikke fikk det til, og så gjorde det et radikalt brudd med det etter at han hadde møtt storbyen, særlig i Chicago, og som plutselig ser for seg, vi må skrive på en helt annen måte, det er benpipernes bønn, og det er blodsvisken, og det er sjelen. Det er klart at her vil jeg tro han liksom har levd så mye av dette skamfulle livet at han også gjerne vil dekke over noe av det. Ja. Uten at man må gå inn i autofiksjonsdebatten. Ja. Da, ja, Peder? Nei, jeg tenkte på en måte at det passet så godt det, til hele denne her... Dette er jo en veldig urban roman, ikke sant? Og den handler på en måte om det urbane, moderne, stedløse, kanskje ansiktsløse menneske på et vis. Så jeg synes det passer godt at han ikke har noen navn i boka. Og det at til og med at han kanskje kunne ha tenkt at heller ikke forfatteren skulle ha et navn, det blir på en måte bare så konsekvent at dette her er et av disse menneskene, et av disse navnløse vesenene som bare går rundt i byen. Jeg synes det passer så godt. Jeg tror mange forfattere sikkert tilbake lang tid, og sikkert også Hamsun. Altså det å skrive er jo å prøve å bli til og forsvinne samtidig. Altså det er det litteraturen gjør, eller det er det skriving er. Og at din motsetningen ville han ikke ha sitt navn på det fordi det var for skambelagt, eller ville han ikke ha det fordi det var at han ville lage en myte. Altså den motsetningen eller den problemstillingen tror jeg ikke finnes hos forfatteren. Jeg tror at altså skriving starter jo i erfaring, og så er det den buen som, og på et eller annet sted på den buen så skjer, hvis man er heldig av det, så blir det til litteratur. Og da er det ikke sånn at det skal skille mellom å, dette var sant, og dette var ikke sant. Og Hamsun ville vel ikke på en eller annen måte, det var derfor han ikke ga dem navn, for med en gang man gir noe et navn, en person et navn, så er det... defineres det på en eller annen måte, og innsnevres. Så jeg tror veldig mange forfattere egentlig skulle ønske å skrive under pseudonym. Ja. Altså, alle har en Ferrante-drøm, ikke sant? Forfattere, jeg tror veldig mange, jeg tror det er liksom fordi at det er jo den ultimate friheten. For da kan du forsvinne og bli, altså 100% bli til og 100% forsvinne på en gang. Men jeg får lyst til å spørre deg, for når du skriver romaner, så personene dine har jo navn. Ja, i mindre og mindre grad, egentlig. Ja, akkurat. Rolige, så har de tre hovedpersonene ikke navn. Og så er det noe, og så mange har kallenavn. Ja, nettopp. Så Prost har en fantastisk setning i På sporet av den tapte tid. Så... vi får aldri høre, ordet Marcel kommer en gang så nevnes han ved navn. Men at han skal inn på en av disse store selskapene, og så står han der og venter på at han skal bli kalt, liksom, at de skal rope han til at han skal gå ned. Og så er han så utrolig nervøs for at de skal rope navnet hans, og han kaller navnet disse beklemmende stavelser. Og det er noe der også, altså det tolvbindsverket er også, da hovedpersonen helt uten
uten navn. Dette tror jeg er viktig i den forstand at altså jeg synes ofte navn i romaner er problematiske fordi de liksom binder folk så veldig. Tenk om liksom han hadde hett noe annet, da hadde han vært jo helt annerledes. Men i dette bokverket her så er det ekstremt viktig, for det sier også noe om det psykologiske prosjektet, nemlig hadde han hatt et navn, så hadde han hatt en historie, da hadde han hatt en fortid, og da hadde han hatt en jevnbygd, og hadde han hatt en slekt. Hvis ikke hadde noen navn, så har han ingenting, og dermed så er han åpen. Og det er en av grunnen til at vi håper, hele tiden kan ta han til oss også. Han er åpen og ganske frustrert. Ja. Og det, ja, og det, ja, det er vel det Kirkegaard skriver om Adam også. Han er et menneske som ikke har noen historie. Jeg tror du er veldig glad i paradis. Det er bibelstudier nå. Han er litt opptatt av den dagen. Men det er, for han er jo også et menneske. Han har ikke noe hjemsted. Han kommer ikke fra en sted. Han har ikke noen historie. Historien på en måte oppstår i det du trer, i det du handler da, og gjør noen ting. Og, ikke, og i det du overskrider, ikke sant? Som Adam gjør, og som for så vidt også hovedpersonen her gjør, ikke sant? Ved å liksom tre ut av, og bare ikke være med på det. Jeg greier meg at liksom, være en person med et navn som går rundt og gjør vanlige ting. Jeg intervjuet jo Rachel Cusk, som er en fantastisk forfatter, som sikkert mange her har hørt om, og hun har jo sagt flere ganger, brittisk forfatter, altså hun klarer ikke å tenke tanken lenger på å skrive romaner, hvor det er liksom sånn, dette er Ann, og dette er Peter, og så liksom møtes de. Altså, det er noe sånn veldig... og jeg skjønner veldig godt hva hun mener, for at navn, det er som en... Det er som du sier, altså, da er det med en gang en historie, og det er som, du setter et navn, så er det... Altså, hvis han hadde hett Per, liksom. Per gikk rundt i Kristiania, eller... Altså personlig tror jeg hadde greid det. Men, ja. Jeg tror ikke det hadde kommet tungt i veien, for å si det sånn. Men det er jo interessant at han gjør det. Men dette peker i retning. Altså, vi har stilt denne forsamlingen, og de øvrige interesserte i utsikt at vi også skal snakke om sult etter mening. Det er mulig at vi ikke når dit, men det dere har snakket dere frem til nå er et annet spørsmål. Altså, for når vi programsetter på et teater, så må vi liksom, til syvende og sist, så kan vi ikke bare si dette synes vi er fint, så dette gjør vi dere. Det er et lite hvorfor som hviler over oss, og som vi prøver å besvare. Og selvfølgelig i tilfelle sult, og altså det Hamsun og sult, så er det jo at det er et fellesgods som vi har her i landet. Med andre ord, noe som vi som teater, som teaterkunstnere, deler med vårt publikum, som vi altså er sammen om, og som det ikke er urimelig at vi da også utforsker i fellesskap. Men nå, i hvilken grad er dette et norsk verk? Dere snakker dere bort fra det, han kommer jo ingen steds fra. Kunne han like godt vært fra Kuala Lumpur eller Timbuktu eller sånn? Altså, ja. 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 Men, det er entydig. Nei, det er ikke entydig, men det er flaks at den er norsk. For ja. Da har vi vært med og skapt verdenslitteratur, og det har preget opplevelsen vår av urbane Kristiania og så videre, men dette er en universell modernitet, om ikke Kuala Lumpur kanskje, hvor jeg ikke har vært, men altså London, København, Paris, St. Petersburg. Det er der han er, ja. Men han er jo åpenbart norsk. Han er åpenbart hjemmehørende i et samfunn som er norsk. Og ja, det er, altså, vi snakket jo litt i forkant, Linn, du altså oversetter oppgaven her, altså den monologen som dere fikk en smakebit på nå, altså den oversetteren som greier å få det over på et annet språk enn norsk, han heter for eksempel ikke Shakespeare, altså Shakespeare hadde 28.000 ord til rådighet, Hamsun hadde 33.000 ord, så det er liksom lykke til. Til, altså, man fant på. Ja. For han finner jo på ord. Ikke sant? Han forteller. Jeg tror de er innberegnet i den tellingen. Ja. Jeg tror at det med, for å svare på det med norsk, altså, handling og alt sånt, ja, men da er det sånn, da ligger det i språket. Altså, det ligger i hva han kan gjøre med det norske språket, som gjør at man sitter sånn, og jeg har sett på deres bøker også, ikke sant? Han sitter med og streker under, og tenker, altså, går det an å skrive altså, en egen sort av mørke? Det er en setning. Og så for eksempel når han er så sliten, og så får han endelig komme inn i en celle hvor han skal
sove, og så tenker man som leser bare en liten stund at «Åh, nå fikk han i hvert fall tak over hodet». Men så sier han «Men jeg var ikke søvntrett». Ikke sant? Og da tenker jeg at veldig mange oversettere rundt omkring i verden, man kan jo ikke si søvntrett, så «Oh, so he wasn't tired», «or he wasn't sleepy», ikke sant? Sier de sånn. Men nei, det betyr mye mer, for han er så trett at det er vondt så trett han er. Men han var ikke søvntrett, og jeg tror alle vet hvordan det er å legge seg og ikke være søvntrette, men veldig, ikke sant? Så bare, ikke sant? Og det som er fantastisk med norsken, og som norsken kan gjøre, at vi har ikke så mange ord, som for eksempel engelsk. Men, Hamsun hadde det da. Men. Ja, men det setter sammen ord hele tiden. Det er noe fantastisk som norsk, som man kan gjøre på norsk, sette sammen ord. Så det norske i det ligger i hva han kunne gjøre med språket, altså. Så det ligger i språket. Er det også din oppfatning? Altså, du har jo sagt at det var i den tiden jeg gikk omkring i Andeby. Ja, jeg tenker at jeg kunne like gjerne vært Andeby, eller liksom en sånn moderne by. Det var en assosiasjon jeg fikk når jeg ble spurt om hva slags bok Sult er for meg. Så tenkte jeg, hvorfor likte jeg den så godt når jeg var 20? Hva var det som appellerte? Hva var det som traff så veldig? Så da har jeg tenkt på hva annen litteratur jeg kjente fra før, som den kanskje kunne gi en gjenklang gjennom. Da. Og da, det jeg leste mest av før jeg leste dette, var vel egentlig Donald. Da. Så jeg tenkte at liksom denne personen som bare går rundt og har en sånn høyst svingende selvbilde, som av og til veldig oppblåste forestillinger om egne talenter og evner, og som hele tiden får livet rett i trynet, og som alltid reiser seg akkurat like tapper igjen neste gang. Og som, ja, han surrer, han er på en måte helt... Ja, han er veldig stolt og har liten grunn til å være det. Og han liksom tumler rundt helt nederst i en verden som ikke vil han vel. Da. Så tenker jeg, det gjør Donald, og det gjør han her også. Så jeg tenker den boka her, den kunne også på en måte ha vært skrevet av Karl Barks da. Så, men jeg vet ikke om det var svaret på spørsmålet ditt. Så, ja. Jo, men sånn sett, dette kunne vært Andeby, men det må være moderne, og det må være urbant. For er det en ting som folk har i den moderne urbanitet, så er det denne navnløsheten og den her uavklarte hvem du er, og muligheten til å gå til grunne uten at noen ser det. På landsbygda så skjer ikke det på samme måte, ikke sant? På landet så vet alle hva du heter og hvem du er i slekt med, og det finnes en eller annen form for løsning, liksom, da. Du hører til, liksom. Men i storbyen sånn, så er det ingen som hører til på den måten. Du vil gjerne smugle inn litt av mening, selv om vi ikke har titlet. Jo, nei, jeg skulle spore det dit nå, så det er kjempefint. Takk skal du ha. Ja. Det er fordi at det er mange meninger, altså sult etter mening, og man kan gripe fatt i det mest åpenbare. Altså, dette er en modernist med hull i hodet, fordi Gud har skuffet ham. Det står et eller annet sted i første utgaven, men det er tatt bort i noen senere utgaver. Mm-hmm. Det skal jeg si dem, min kjære herre Gud, de er nok sagt. Mm-hmm. Ikke fordi han forkaster Gud, men fordi han er kjempelei seg fordi Gud har sviktet ham. Mm-hmm. Altså, dette er året etter at Nietzsche avliver Gud. Han prøver på å ha kontakt. Men det er andre meninger, og det er det Peder snakker litt om nå. Altså, den dypeste meningen kanskje vi kjenner, det er jo meningen å være koblet på andre mennesker. Og det er det han ikke er. Han er en fyr vi har lyst til å ha medfølelse med, men vi forstår jo at han er en fyr som dytter folk fra seg hele tiden. For det er vanskelig å være sammen med han, og da blir han veldig alene, og da er det tap av mening. Og så er det en tredje mening, og det er meningen vi har et godt språk. Men det språket som står tilgjengelig for han er ikke bra nok, så han prøver å finne opp et nytt ord. Det synes jeg er den vakreste passasjen her. Han finner opp et nytt ord som heter Kubo. Kubo. Og så er han så glad for å ha funnet opp et nytt ord. Så oppdager han andre ikke hva det betyr. Ikke er det Gud, og ikke er det Tivoli, og ikke er det hengelås. Ikke er det strikketøy. Ikke strikkegarn, og ikke er det emigrasjon, og ikke er det soloppgang. Og han blir så lei seg. For han jakter etter mening ved å skape et nytt språk for den moderne erfaringen, og så finner han det ikke. Da vi snakket om dette litt på forhånd, så var dere alle tre enige om at kanskje i dag så er det åpenbare sporet å sette mennesker på som ikke har eget svar på spørsmål om mening, er det du nevnte nå først, Finn, og så et annet menneske. Og det er jo der han havner. Det er der han er nærmest. Og så lykkes det da ikke, og det er i møte med Ylajali.
ikke sant? Og der skal vi også slutte denne sjansen. Vi har lite klipp fra da den siste scenen med Ulay Ali, som ikke yter scenen hos oss på teaterrettferdighet, og heller ikke scenen i boka rettferdighet, men det er noe det man kan kalle en smakebit. Og igjen så vil dere se at en fotograf har fullstendig latt seg beta, så han går inn på skikkelsene og vil lage film der hvor vi andre byr på teater. For eksempel så kunne de gjerne legge deres hånd på min stolrygg, og de kunne gjerne funnet på så meget av dem selv, kunne de. For hvis jeg sier sånt noe, så setter de opp et par øyne som om de ikke riktig tror det. Ja, det er virkelig sant. Jeg har sett det før, og de gjør det nå også. De trenger ikke å være så stille, de kan godt snakke. De skal bare ikke innbilde meg at de er så beskjedne når de tør å yppe dem. De var nok så frekk den gangen. De fulgte etter meg like, var full og fulgte etter meg like hjem. Og plaget meg med deres vittigheter. De mister deres bokfrøk. De mister ganske bestemt deres bokfrøk. Og de var slept av dem. Hvorfor sier de ingenting? Hvor de er søt. Jeg sitter her og blir betatt av dem. Det er ingen råd med det. Det. Av og til så gnister deres øyne, så jeg har aldri sett på maken. De ser ut som blomster. Hva? Nei? Nei, ikke som blomster. Eller, ja. Jeg er alldeles forelsket i dem. Men hva heter de? Gud, nå har jeg nær glemt det. Jeg tenkte på det i hele går at jeg ville spørre dem. Eller, jeg tenkte ikke på dem, eller jeg tenkte slett ikke på dem i hele går. Vet de hva jeg har kalt dem? Ulay Ali. Ulay Ali. Hva synes de om det? En sånn glidende lyd? Er det fremmedspråk? Nei, det er ikke det heller. Ja, det er ikke stygt. Vi har barbert dem også i aften. De ser i det hele tatt litt bedre ut enn sist, men bare litt innbildende, bare ikke. Sist så var det virkelig sjofel, da. På kjøpet så gikk de rundt med en sånn fæl klut om fingeren. Og i den tilstanden så ville de gå inn og drikke et glass vin med meg. Nei, takk. Så det var altså for mitt miserable utseendes skyld at de ikke ville gå med likevel, da? Nei. Nei, det skal Gud vite at det ikke var jeg. Det tenkte jeg ikke på engang. Slik var det. Ja, det. Ja, bare. Linn og Peder og Finn, tusen takk for en usedvanlig engasjerende samtale. Dere bekranses med blomster. Og til dere, tusen takk for at dere kom, og dere som fulgte oss, takk for at dere gjorde det. Og premieren er på torsdag, og vi skal spille på ca. 60 steder rundt omkring i det ganske land. Tusen takk for at dere kom. Takk skal dere ha.